Jobber Ansgar? Ja. Er det, ja? Ja. Så bra, ok. Ja, her du. Her du. Ja. Ja, hva gjelder det? Ja, det er det her. Ja, vil du sitte? Takk. Ja. Jaha. Ja, så den, jeg har ikke fått gjort noen ting hele formiddagen. Nei, jeg beklager at det tar tid, altså, skjønner du, du holder på å legge om til et helt presset sted, og da skal alle ha hjelp på en gang, vet du. Ja, ja. Så du kommer ikke inn i den, eller? Nei, den bare ligger der. Ok, har du forsøkt å åpne den? Ja, åpne den, altså, hvis det hadde vært så enkelt, så hadde jeg jo ikke tilkalt helpdesk, hadde jeg vel? Nei, nei, nei. Du har jo hoppet en sånn? Nei, da, det skal være fort gjort, det skal vi se. Du bare gjør... Der. Sånn. Ja, da er vi i gang. Ja, altså så langt kom jeg også. Ok. Men så stoppet det opp, og så var jeg redd for at noe av teksten skulle forsvinne, så jeg turte ikke å gå videre. Åja, ok. Nei, men du skjønner at inni her, så ligger det kanskje flere hundre sider med lagret tekst. Så kommer vi videre, så tar du tak i et ark på den måten her, og så liksom blar du over på neste side, sånn. Da fortsetter teksten der. Jeg blar, altså. Du blar, ja. Men når jeg skal tilbake da? Ja, da bare blar du tilbake igjen, tar tak der, og så, der, så er du tilbake til den teksten du hadde sagt, ikke noe... Ok, så den slutter der, ja. Og så fortsetter den der, ja! Ok, men når jeg skal avslutte på dagen, hva gjør jeg da? Da bare slår du sammen permene, ja? På den måten der, sånn. Der lukket her, ligger alt lagret inni der. Altså, jeg risikerer ikke å miste noe av teksten her, eller? Nei, alt ligger lagret inni her, eller? Ja, i tilfellet du setter fyr på, eller ja, det er kanskje litt sannsynlig. Ja, ok. Nei, men for det er noe med det, at liksom, når du har holdt på med skriftruller, ja. så tar det litt grann tid å konvertere til å bla i en bøk. Ja, ja. Ja, det er jo på TV. Ja, men det er helt TV før det går. Jeg bare går gjennom en gang til. Altså, jeg åpner... Ja. Sånn, ja, riktig. Og så, hva er det du kaller det? Blar. Jeg blar. Ja, blar videre. Blar, frem og tilbake. Ja, sånn ligger det helt til. Ja, og når jeg er ferdig, så bare lukker jeg den. Nei. Flott. Helt sett, kjempefint. Ja, flott. Ja, men du, nei, vent, ikke sant? Nå er det sånn igjen, nå får jeg ikke åpnet den. Nå får jeg ikke åpnet den. Det er fra feil siden. Åpne må åpne fra andre siden. Så det er ikke likegyldig det, altså? Nei, må åpne fra den siden der. Sånn, der. Der er den åpnet. Ja vel.